I recommend suspending judgments for determinism because we don't really know. No. But listen to your words. You recommend suspending judgment because of. That is a statement of free will. Yes, and it might be following some rule that I'm not aware of. No. You can't use what you're trying to deny. I can't use the phone. I'm saying that. Hang on. I can't use the phone to call you and tell you that phones don't work. And you can't make statements that rely upon free will to become an agnostic about free will, right? Okay, so let me ask you a question. No. We're not. We've got to finish a point here. We can't just keep bouncing around like. Yeah, my question will follow that. Crazy Adams, right? No. Forget the question. We need to go back to what you said. Okay. You said, I recommend. My personal suggestion is to suspend judgment. No, I get. I know what you said. Stop answering everything just when I take a breath. Otherwise, I'm going to have to inhale for half an hour before taking my next sentence on. All right? Okay. You said, I recommend, which means you think that there is a preferable state, right? Yes. A preferable state of truth versus error, right? Correct. Now, if there is a determinist universe, if the universe is determinist, there can be no preferential state. Why not? Because everything is deterministic. And therefore you can't have a preferred state. Why not? Because if a rock is bouncing down a hill, is there a preferred state for the rock to land? It's an incomprehensible question. Okay, it's going to land where it's going to land because it has no choice. The rock will just fall down the hill, and we will make the decisions, and we might have no. Forget you. You are a rock in a deterministic universe. Yes. You are indistinguishable from a rock. You may be a complex rock, but you're still a rock. And so if a human being acting is exactly the same as a rock falling down a hill, a rock cannot have a preferred state of landing. A human being cannot have a preferred state of anything. Okay, so let me ask you... No, do you accept that? No, I don't. Okay, so then we are different from rocks. Okay, my suggestion... No, you've got to answer these questions. No. Are we different from rocks? In a deterministic universe? Depends the way you frame the question, so I'm not sure how to answer the question. Okay, let me ask the question again. A rock cannot choose, but is subject to the laws of physics, which act upon it blindly, right? Okay. Without preference. If the rock has the illusion of choice, I need you to answer the questions that are specific. I'm not trying to catch you out or anything, but if we're going to make progress, you need to answer the specific questions. A rock cannot choose a preferred state. Gravity cannot act upon it with favoritism, right? Correct. Okay, so a rock cannot have a preferred state when it is rolling down a hill. Now, the rock, so to speak, or an impartial third-party observer may not know where the rock is going to land because there's so many factors and variables, right? Wind, the bouncing on the whatever it's bouncing on, and air resistance and whatever, right? But the rock cannot have a preferred state because it is simply blindly following the laws of physics. It's actually following some very specific rules that people think that they are... No, stop. Listen, if you want to talk to me, we have to go one step at a time, which means you need to give me Socratic-style yes-no questions. Does the rock have a preferred state? Or can it? No. Okay, fine. In a deterministic universe, a human brain is a rock. It is following the laws of physics. Yes. It has no choice. It has no preferred state. It cannot have a preferred state because it is exactly the same as a rock. Yes. Okay, so in a deterministic universe, I think we have agreed a human being cannot have a preferred state. Yes. So when you say, I recommend, you are saying you have... No, let me finish. When you say, I recommend, you are rejecting a deterministic universe.
Because Yes. you're saying there's a preferred state called agnosticism, or the truth is we don't know, or right? So you're saying there is a preferred state in your mind that you want to talk other people into accepting. In other words, you have simply and immediately and foundationally detached your brain from a deterministic universe and put it outside of determinism, because the moment you mention or refer to or express any preference for a preferred state, you have taken your mind out of the deterministic universe. Okay. So let's say that my preferred state is a response to the environment. Do you agree? Then you can talk. Because we have to establish some stuff here, right? Otherwise, we're just going to keep adding ideas back and forth. Yes or no question? Do you accept that when you say, okay, it's syllogistic, right? Everything that is subject to the laws of physics alone cannot have a preferred state. In a deterministic universe, human consciousness is subject to all the laws of physics and therefore cannot have a preferred state. Yes. And by subject to, I mean can't choose, right? Yes. And therefore, if you say that you have a preferred state, you have automatically rejected the deterministic universe. Stopp, Stefan Molyneux. Her du på tynn is, stakkars mann. La meg forsøke å hjelpe deg litt med å forstå determinisme litt bedre. La oss ta en rask oppsummering på det argumentet som du egentlig kom med i denne sekvensen. Det sier i all hovedsak at dersom verden er deterministisk, så er det ikke mulig å tenke. Og dersom man tenker at verden er deterministisk, vel, da har man jo tenkt, og har man tenkt, da har man vist at verden ikke er deterministisk. Spørsmålet er om det holder. Men la meg begynne fra begynnelsen. For den godeste Stefan Molyneux har jo inspirert meg til å definere 2 deterministiske feilslutninger. Det er den første og den andre deterministiske feilslutning. Den første deterministiske feilslutning sier at det dersom verden er deterministisk, så opphører min mulighet til å påvirke verden. Jeg er stort sett blindpassasjer på eget skip, og kan ikke gjøre noe fra eller til med det som skjer. Den andre deterministiske feilslutning er den som vi hørte akkurat nå, nemlig at determinisme gjør det umulig å tenke. La oss først starte med determinisme og skjebnetro. Hva er determinisme? Hvis man går inn på det spørsmålet, så vil man få mange forskjellige svar, alt etter hvilken sammenheng dette brukes i. Det vi snakker om her, eller det jeg snakker om her, er vitenskapelig determinisme, altså hvordan vitenskapen oppfatter at et system er deterministisk. Og det kan nok formuleres på mange måter. Beste måten å formulere det på er at enhver tilstand er bestemt av tidligere tilstander. En annen måte å formulere det på er at dersom et system er en slik karakter at dersom jeg gjentar alle inngangsbetingelsene, alltid får samme resultat, alltid får resultat som gjentar seg, så er tilstand deterministisk. Hvilket forteller oss at dette er helt grunnleggende for vitenskapelig tenkning. Man gjør eksperimenter, man får noen resultat, man gjentar eksperimentene. Dersom resultatene gjentar seg, så vet man at systemet er deterministisk, det er forutsigbart. Og i et avgrenset system så høres jo dette
rimelig ut. Men tenk om hele verden var deterministisk. Hvordan ville det da ha sett ut? Vel, for noe over 100 år siden eller noe sånt, så levde jo en berømt vitenskapsmann, fransk, Laplace. Han sier noe slikt som det her. Les det og tenk det. Og se for deg hva det egentlig som sies her. Så det store spørsmålet er om det er slik verden er. Det skal vi ikke gå nøye inn på akkurat nå. Det vi skal se på, det er konsekvenser av en slik tenkning. Altså en tenkning som er sånn at om vi vet alt, så kan vi avsløre hvordan fortiden har vært, og vi kan også beregne oss frem til hvordan fremtiden vil bli. Stefan Molyneux, han bruker da veldig ofte i sine foredrag. Han har noen foredrag på YouTube, heter Fri Vil. Det er bare til å gå på YouTube og søke Fri Vil og Stefan Molyneux. Så finner man en hel del om dette. Og her holder han et foredrag som går over serier på 3 YouTube-videoer. 1 og 2 eller 3. Jeg husker ikke om det er 1 eller 2. Han kommer i alle fall med en filmmetafor. Filmmetaforen, den fungerer altså slik at hendelsesforløpet er lost. Filmen forandrer seg ikke fra du ser den første gangen til du ser den andre gangen. Man skulle jo håpe og tro at når helten ble angrepet bakfra første gang, så hadde han lært den andre gang. Og resonere sånn rundt en film er jo egentlig bare tull. Pluss at når vi starter og ser på begynnelsen av filmen, så eksisterer siste bilde i filmrull. Det vil si at slutten er fastsett allerede ved begynnelsen av filmen. Og vi kan ikke gjøre noe fra eller til for å så endre det forløpet. Og i så måte, hvis man tenker på determinisme som at noe som skjer med nødvendigheten av fysiske lover, så kan man tenke seg at dette er noe som ruller og går, og at det som kommer til å skje, det er noe som egentlig var fastlagt helt fra tidenes begynnelse. Når nå en gang det kan ha vært innenfor et deterministisk system. Det vi skal være klar over, at i forhold til vitenskapelig determinisme, så bryter denne metaforen sammen på 2 områder. Vitenskapelig determinisme forutsetter egentlig bare én ting. Det er at nåværende tilstand er et resultat ut av foregående tilstand. Det er altså en årsakssammenheng hele tiden som styrer forløpet av hendelser. Det første området der den filmmetaforen ikke passer med det her, er at der er i en film så er det ikke årsakssammenheng mellom bilde X og bilde X pluss 1. Hvis du går inn, klipp midt i filmen, og så klipper du inn akkurat rett før helten blir angrepet bakfra skurken. Og så legger du inn en pistol på bordet der, som han har å forsvare seg med. Så vil du sannsynligvis ikke se noe forskjell i filmen. Helten vil aldri ta opp den pistolen, og i neste øyeblikk så er pistolen borte. Det var ingenting av det som jeg gjorde i det ene øyeblikket påvirket det neste øyeblikket i filmen. Sånn er ikke virkeligheten. Virkeligheten er sånn at det jeg gjør nå, eller det som skjer akkurat nå, det vil påvirke det som skjer i fremtiden. Så der er det ene punktet hvor den bryter sammen.
Det andre punktet, og som kanskje er mest viktig for denne type resonemang, er at på film så finnes de siste bildene på filmen allerede når du starter å se filmen. Slik er ikke fremtiden. Hvis du sier det at enhver tilstand er determinert av eller forårsaket av tidligere tilstander, så har du likevel ikke på noen som helst måte konkretisert fremtiden. Fremtiden eksisterer ikke på samme måte som på en film. Husk, når du ser en film, så er det at filmens fremtid er egentlig illusorisk. For filmens fremtid er egentlig reelt sett fortid. Så det å tenke i tid i forhold til film er egentlig en illusjon, for hele filmen eksisterer i det du ser det første minuttet. Men ideen om at determinismen besegler fremtiden gjør at man forveksler determinisme med skjebnetro. Og skjebnetro er en beseglet skjebne er en lukket fremtid. Vitenskapelig determinisme lukker ikke fremtiden på samme måte. Det vi som opplevende individ kan se, det er jo det at vi er i stand til å påvirke verden. Det å tro at fremtiden er låst, det gir jo en følelse at da kan ikke vi gjøre noe fra eller til. Den tanken eller den forestillingen, den går jo igjen for eksempel i en sånn film som Minority Report. Den handler jo om en som de har laget et system som på en veldig konkret måte eller forutsier hvem som kommer til å gjøre drap i fremtiden. Sikkert andre kriminelle handlinger også, men drap som i dette tilfellet. Så han som leser av det her, hovedrollen i Minority Report, han får jo vite at han selv kommer til å begå et drap i fremtiden. Og alt han gjør, hele denne filmen der, uansett hva han gjør eller hva han ikke gjør, så ender han opp med å begå et drap i fremtiden. Dette er å sammenligne med det som jeg kaller for religiøs, dette skjebnetro. Gudene har sagt at det og det og det kommer til å skje, og da kommer det og det til å skje. Eller feen sa at Tornerose kommer til å stikke seg på en torn. Og uansett hva Tornerose gjør, eller hva han ikke gjør, uansett, det kommer til å skje akkurat som feen har sagt. Fremtiden er skrevet i stein. Den andre måten, andre forestillinger rundt det her sånn, finner man jo faktisk i en annen film som reflekterer litt over litt av de samme problemene, nemlig Tilbake til fremtiden. Tilbake til fremtiden, der reiser noen tilbake til fortiden, og så endrer de fortiden, og leker seg litt med paradokset. Dersom du reiser tilbake til fortiden og forhindrer at dine egne foreldre møtes, vil du eksistere i fremtiden da? I denne filmen, Tilbake til fremtiden, så er fremtiden åpen. Så når du går tilbake i tid og gjør en forandring, så fortsetter jo determinismen, altså hendelser som du har forårsaket i fortiden, de utvikler seg videre og videre til du kommer til fremtiden. Og har du gjort ting som påvirker verden i fortiden, så vil du kanskje, som i Tilbake til fremtiden, finne en helt annen verden i 1985 enn det som var da den verden de reiste fra.
Det denne type tankegang forutsetter determinisme. Men det vi ser, det at hvis dersom du har et system som kan gå rundt og utenom determinisme og påvirke det deterministiske systemet utenfra, så blir fremtiden forskjellig. Det vil si at de hendelsene som skjer i nåtida, de påvirker fremtida. Vi kan altså påvirke fremtida selv i en deterministisk verden. Det som jeg pleier å si, det det at det jo idiotisk å tenke seg at den dagen du får vite at verden deterministisk, så setter du deg ned og så tenker du at jeg kan ikke gjøre noen verdens ting for verden deterministisk. Vel, da slutter du kanskje å agere mot verden, men det i seg selv forandrer jo verdens videre forløp. Så dette egentlig tull. Selvsagt kan vi påvirke verden, og selvsagt kan vi påvirke fremtiden. Du skal huske på at i en deterministisk verden, så selv om du bestemmer deg for enten å gjøre A eller å gjøre B, så vil verden bli forskjellig alt etter om du beslutter deg for A eller om du beslutter deg for B. Her vil jeg kunne bli arrestert av Stefan Molyneux og si at nei, det går ikke an å beslutte innenfor en deterministisk rammeverk. Det skal vi komme tilbake til den andre deterministiske feilslutning. Det jeg vil frem til nå, det det at i en verden av årsak og virkning, hvor alt bestemt av årsak og virkning, så våres tilstedevær betyr min og din og en hvilken som helst stein sin tilstedeværelse en forskjell på hvordan verden kommer til å utvikle seg. Så da kan vi trekke den samme konklusjonen som Hero i denne serien Heroes, som jo også holder på litt med han har den egenskapen at han kan reise i tid. Han roper ut før han dreper den store skurken Sylar. Fremtiden ikke skrevet i stein. Så dreper han skurken Sylar. Og på grunn av at han gjorde det, så ble fremtiden noe helt annet. Hvordan kunne bli det i en verden som ikke var deterministisk? Det jo determinismen som en forutsetning for å trekke akkurat den konklusjonen. Så vitenskapelig determinisme lås ikke fremtiden. Det min konklusjon. Så går vi over til den andre deterministiske feilslutningen. Altså at determinisme gjør det umulig å tenke. Det gjør det umulig å velge, og det gjør det umulig å foretrekke riktige slutninger foran gale slutninger. Dette en type argumentasjon som man hører fra Objektivister, og også fra Stefan Molyneux. Og dersom man tenker, som jeg har vist her, på determinisme i en metafor av for eksempel dominobrikker som river hverandre ned, så blir det litt vanskelig å forestille seg en såkalt som Stefan Molyneux sier, en preferred state, en foretrukket tilstand. La oss kikke litt på argumentet til Molyneux. Det han sier, at alt som påvirkes av fysiske lover ikke kan ha en foretrukket tilstand. Formen på det som kommer her sånn, det ment, han kaller det for en syllogisme. Det vil si at han forsøker å sette den opp som et logisk resonemang. Og et logisk resonemang har som regel en rekke premisser og ender opp med en konklusjon. Nummer 3 meningen å være konklusjon. Men det fungerer litt rar, den her, hvis vi prøver oss på den. Men en premiss her i hvert fall at alt som kun påvirkes av fysiske lover,
kan ikke ha en foretrukket tilstand. Det en påstand som jeg ikke enig i. Og så sier han, i et deterministisk univers menneskelig bevissthet hvor menneskelig bevissthet kun påvirket av fysiske lover, så kan en menneskelig bevissthet ikke ha en foretrukket tilstand. Dette jo en konklusjon som følger egentlig av påstand over. Det har bare utvidet at vi i universet også har menneskelige bevissthet, og dersom de kun styrt av fysiske lover, så fungerer verden sånn. Og konklusjonen som Molyneux da trekker at derfor, hvis du sier at du har en foretrukket tilstand, så har du automatisk avvist et deterministisk univers. Veldig interessant det her, for det faktisk en showstopper for enhver determinist som forsøker å komme til Stefan Molyneux og gi noen argumenter for hvorfor han tenker at verden kan være deterministisk likevel, selv om vi tenker. Da stopper Stefan Molyneux der, og så sier han no, fordi du nå har tenkt, så har du bevist for meg at verden ikke kan være deterministisk. Og det gjør jo egentlig at Stefan Molyneux, som den gode, fantastiske filosof han akkurat her går i en felle, fordi han hører jo faktisk ikke på motargumenter imot det greiene her sånn. Så vi skal gå rett i strupen på akkurat det her resonemanget. Og da bruker jo Stefan Molyneux veldig ofte en steinmetafor. Rocks bouncing down the hill, snakker han om. Og hvis du bruker det som en metafor, så det igjen fort også bli bergtatt av selve metaforen, uten også komme opp med realitetene bak hva determinisme egentlig Starter vi med grunnpåstand. I et deterministisk univers finnes det ikke noe som slikt som en foretrukket tilstand. Så kan jo vi starte med å begynne å kikke litt på, vel, tenk på steinmetaforen, eller tenk på dominoen. Hva dersom universet ikke deterministisk i det hele tatt, at det finnes ikke determinisme i universet? Et univers uten determinisme vil være et univers hvor alt tilfeldig. Det motsatte av determinisme tilfeldighet. Altså, hendelsene ikke et resultat av foregående hendelser. De kommer ut av det blå. Bang! Rett som om bare, tilfeldig. Det jo en påstand som selvfølgelig Stefan Molyneux vil jo selvfølgelig motsette seg. Og han gjør det jo faktisk i denne videoen også. Så random events ikke noe som kan være for mye av i et univers. Så universet rent ikke deterministisk. Kan vi da ha en preferred state? Det da mulig å tenke? Og selvsagt det jo ikke. For du har ikke noen fortid, meningsfylt fortid, du har ikke noen meningsfylt fremtid, du har ikke en orden som gjør det mulig å trekke en eneste konklusjon, og hva kan du trekke en konklusjon om? De fleste av våre logiske konklusjoner handler jo om en verden som begripelig og forutsigbar. Så, hvis vi fjerner determinismen fullstendig, da har vi heller ikke en mulig foretrukket tilstand. Men la oss nå forsøke oss på hva med en mellomtilstand? Kan det eksistere, hvis vi tenker oss at i universet så finnes det en masse determinisme, men det kan også skje tilfeldigheter. Altså determinisme delvis brutt i enkelte typer prosesser. Hvis vi da går tilbake til steinmetaforen, tenk deg at de her steinene her noen ganger gjør bevegelser og hopp og spill og sånne ting som bare kommer ut av det blå.
mestparten av den går som et ras som naturlig gjør, men noen gjør noen hopp, og noen danser litt rundt omkring. Kan vi se en foretrukket tilstand i en sånn med en slik tankegang, at noe tilfeldighet inni det her? Nei, faktum er at det vi ser når vi bruker en steinmetafor, det vi oppdager er at uansett om verden deterministisk, eller om det delvis deterministisk, eller om det rent kaotisk, there is no preferred state i denne prosessen. Hvilket kanskje vil si at det noe, vil si at det noe problematisk med hele problemstillingen. Så det vi ser her sånn, det jo det at den steinmetafor, altså å se på determinisme som steiner som faller ned et fjell, eller som dominoer som river dominobrikker som faller, så hjelper det ikke med determinisme, delvis determinisme eller ikke determinisme. Hele systemet tillater ikke tenkning eller foretrukket tilstand, uansett om det deterministisk eller ikke. Så her ser vi helt klart at metaforene som blir brukt til det her sånn, bryter sammen. Det vi må spørre oss selv om hva en foretrukket tilstand Og jeg skal da vise en veldig enkel mekanisme som inneholder en foretrukket tilstand. Fysisk mekanisme. Det så enkelt som en termostat. Denne termostaten, eller ikke denne termostaten, men termostatmetaforen har jeg skrevet litt om i atferdsdualisme på 5 minutter. Du finner det på refleksjonsfilosofi i filosofibiblioteket. Jeg raskt innom å forklare hva en termostat egentlig gjør. Du har stilt denne termostaten inn på 3. Så har vi en føler som føler på temperaturen. Og hva gjør denne føleren? Jo, hvis temperaturen kommer under en viss verdi, så slår den ommen på. Og når temperaturen overstiger en viss verdi, så slår termostaten oppvarmingen av. Og den verdien som trigger at termostaten slår oppvarmingen på eller av, det preferred state. Det et system som stabiliserer seg, fordi vi mennesker vi har vært og skrudd på denne termostaten på en bestemt verdi, slik at temperaturen vil da svinge innenfor en gitt preferred state. Så kan vi gå ut fra det her. Dette et fullstendig fysisk, mekanisk, elektrisk system. Helt deterministisk, og det har en preferred state. Nå kan man jo selvfølgelig innvende at noe slikt finner man jo ikke i den fysiske døde naturen, og det skal jeg komme tilbake til. Men det vi har påvist her sånn, at det ikke noe i veien for at et fysisk system, rent deterministisk system, kan ha en preferred state, en foretrukket tilstand. For det vil fungere sånn. Dette systemet vil fungere på den måten der sånn. Da gjør jeg et langt hopp egentlig. Dersom man hevder at mennesket fysisk natur. Hjernen fysisk natur. Så hjernen i stand til å ta beslutninger. Spørsmålet om hjernen, eller om det mulig å ta beslutninger innenfor et deterministisk system eller ikke. Kan
beslutningsevne etableres innenfor rammen av et deterministisk system. Og da ser vi det at beslutning, det forutsetter at vi har verdier, og det forutsetter, og verdier er det som gjør noe, og gjør det mulig å foretrekke noe foran noe annet. Vi går tilbake til termostaten. Termostaten fungerer sånn at den i gåseøyne foretrekker temperaturverdier som ligger innenfor et intervall. Er det mulig for et deterministisk system å gjøre mer kompliserte beslutninger basert på den slags type foretrukne verdier, eller foretrukne tilstander, for å si det sånn. En beslutningsevne, det forutsetter at du har en virkelighetsoppfatning, og det forutsetter at du har evne til å ha verdier, altså evne til å foretrekke noe foran noe annet. Datamaskiner er fullt ut deterministiske maskiner. Og en virkelighetsoppfatning, det er en modell eller en bit av en modell av verden. Og det er jo ikke tvil om det at det kan datamaskinen ha. Og på den virkelighetsoppfatningen så kan datamaskinen gjøre det som vi mennesker kan gjøre. Den kan lære av utviklingsforløp. Den kan huske bakover. Den kan prognostisere fremtiden. Den kan trekke logiske slutninger om dette. Så den kan stort sett gjøre alt det som inneholdes av vår fornuftsmessige tenkning. Det er jo selvsagt også mulig å forprogrammere en datamaskin med foretrukne verdier innenfor noe. Så derfor, og det kan gjøres temmelig avansert, for eksempel ved å lage sjakksystemer, eller Jeopardy, eller den slags type systemer som allerede datamaskiner gjør i dag. Så datamaskiner kan ta beslutninger, datamaskiner har beslutningsevne. Og dette kan bli temmelig avansert. Det vi ser her sånn, det er det vi kaller for nevrale nettverk. Det er et forholdsvis hot ord innenfor IT-verden i dag. Men hvor har vi lært om nevrale nettverk? Jo, dette er en simulering av det som vår egen hjerne gjør. Vår egen hjerne består av nevroner med en masse utløpere som står koblet opp mot hverandre og henger i slike nettverk som det her. Og slike nettverk kan du påvise at de kan lære, de kan huske, og de kan gjenkjenne mønstre. Og det er spesielt dette med at de kan gjenkjenne mønstre, de kan lære mønstre, de kan gjenkjenne mønstre. Og dette, bare man får datakraft nok, så kan en hjerne gjøre alt det som et menneske kan i forhold til å lære ting, se sammenhenger, assosiere ting med hverandre og huske ting. Vi hadde ikke hatt sånn som Google, som i dag kan gjenkjenne ansikter, dersom ikke vi hadde hatt teknologier som simulerte nettopp den menneskelige hjerne på denne måten. Og når man ser dette, og vet at hjernen stort sett består av slike nevroner, består av litt mer, men alt dette går an å simulere. Følgelig så kan i teorien datamaskinen gjøre alt det som en menneskelig eller en dyrehjerne kan gjøre. Kan du tenke deg til en selvkjørende bil som ikke kan ta beslutninger? I dag er vi på tur å få selvkjørende biler. Det har gått testbiler på veien i mange år nå. De begynner å bli temmelig sikre, og det man helt klart vet om, er at slike biler vil bli mer trafikksikre enn det vi mennesker noensinne kan bli. Den fremtiden vil kanskje komme hvor vanlige sjåfører ikke får lov å touche
bilen på veien. Fordi at vi mennesker så mye dårligere sjåfører enn det en bil kan bli. Men hva når slike biler gjør for eksempel forårsaker at noen blir drept? Du kan for eksempel se for deg, og dette situasjoner som man ser for seg og diskuterer i dag, det skaper både juridiske, politiske og teknologiske og filosofiske problematikk. Bilen i god fart, kan ikke stoppe, men kan styre enten, og så kjøre ned den ene personen på ene siden, eller de to andre personer på andre siden av veien. Og bilen gjør det ene eller andre. Så hvem da juridisk ansvarlig for det bilen har gjort? For bilen har gjort det her sånn. Det var ikke noen sjåfør som tok den beslutningen om å gjøre det. Det var bilen som gjorde det. Og da blir det jo å bli veldig vanskelig for jurister. Vi kan jo ikke straffe en bil. Der har for eksempel Volvo gått ut og sagt at i sånne situasjoner så går ansvaret over til fabrikken og de som har konstruert det selvkjørende autonome systemet som gjør det her tinget her sånn. Det var jo kanskje litt langt ut på sidelinjen, men det forteller at et deterministisk system har evne til å ta beslutninger. Hvilket en klar indikasjon, eller nærmest et motbevis på ideen om at å tenke og ta beslutning ikke mulig innenfor et deterministisk paradigme. Faktisk så vil jeg nesten si det motsatt. Hadde verden hatt store innslag av ikke-determinisme, så vil ikke sånne ting som det her overhodet vært mulig, og vi mennesker vil virkelig hatt problemer med å eksistere om vi i det hele tatt hadde kunne eksistert i et sånt univers. Så konklusjonen min at determinisme det forhindrer ikke beslutningsevne. Determinisme forhindrer ikke oss ifra å kunne tenke, ikke å vi kan gjøre logiske slutninger, vi kan lagre informasjon, vi kan operere på informasjon, vi kan gjøre kalkulasjoner, vi kan simulere scenarioer, vi kan spille sjakk, vi kan spille kjepperi og gjøre beslutninger. Alt dette kan deterministiske systemer gjøre i dag. Så da har vi altså den konklusjonen at determinismen ikke forhindrer vår evne til å tenke. Så har vi, mot det så kan man komme med innvending. Man kan si det at datamaskiner og slike systemer skapt av mennesker. Og alle foretrukne tilstander som her, der fordi de programmert av mennesker. Og det sant. Så min respons på det at ja, datamaskiner ikke uavhengig, men det heller ikke mennesker. Poenget at uavhengighet ikke løses av fravær av determinisme. Husk at fravær av determinisme, det gir tilfeldighet og hendelser ut av det blå. Det gir overhodet ikke, og om et system avhengig av tilfeldigheter, eller om det avhengig av hendelser som skjedde tidligere hendelser, det ett og det samme. Det systemet blir ikke uavhengig av den grunn. Så kan man jo kanskje da si at hæ? Mennesket heller ikke uavhengig? Da vil jeg jo bare gi den responsen som heter orgels andre lov, en litt spøkefull lov som noen har konstruert opp i The evolution is more clever than you are. I det ligger nøkkelen til hele Stefan Molyneux feilslutning. Nemlig at han sammenligner vår tenkeevne med fysiske, enkle, mekaniske systemer. Evolusjon har brutt
flere av de lovene som de såkalte lovene, blant andre termodynamiske lov. Evolusjon har fått prosesser til å gått motsatt vei fra uorden til orden. Og inn i en sånn prosess så vil du før eller senere, for dette handler om sorteringer, sortere ut det som ødelegger orden, og sortere fram det som skaper orden, det som skaper stabilitet, det som skaper overlevelse, det naturlige utvalg. Dette bygger opp kompleksitet, og innenfor den kompleksiteten der sånn, har vi altså endt opp etter så lang tid med så komplekse systemer at du har tenkeevne, du har beslutningsevne, men du har ikke uavhengighet. Mens mennesket programmerer selvkjørende biler, så programmerer evolusjon mennesket. Evolution is more clever than you are. De som har lyst til å lese litt mer om deterministiske feilslutninger, determinisme og fri vilje og så videre, kan gå inn på refleksjonsfilosofi.org. Og her har jeg et par-tre tekster som ligger i biblioteket, som omhandler dette. Den deterministiske feilslutning, som vi akkurat har vært inne på. Og i guiden til metafysikken, der ligger det også en guide til determinisme, som oppsummerer i litt større sammenheng de forskjellige variantene av determinisme. Og så har jeg jo selvfølgelig som en respons på objektivister lagd noe jeg kaller for subjektivisme for objektivister. Der er jeg også veldig mye inne på dette med fri vilje, og også med dette med determinisme. Så tusen takk for oppmerksomheten, og takk for at du virkelig klarte å se denne refleksjonen helt til endes. Da stopper vi der.